Hei, Frode Myrhol. God dag. Bare et spørsmål til deg før folkemøtet på onsdag. Hva er det verste Facebook har gjort for demokratiet? Nei, jeg tenker at det verste med sosiale medier og demokratiet er at det kanskje blir spredt usannhet som fakta. Det som er populært kalt fake news. Det blir delt rundt og får en mye større plattform enn det ville hatt hvis ikke det var for sosiale medier. Merker du det i den norske debatten også? Ja, det merker du også i den norske debatten, men kanskje enda større på den internasjonale arenaen. Det hadde sikkert kunnet vært løst hvis Facebook hadde tatt sitt redaktøransvar på en litt mer seriøs måte, og det samme med Twitter spesielt. Men du hadde kanskje ikke vært i bystyret hvis ikke det hadde vært for Facebook. Hva tenker du om det? Jeg tenker at det er helt klart at Facebook hadde en avgjørende rolle for at vi havna i bystyret med tre representanter første gang i 2015. Da hadde vi tross alt en Facebook-gruppe med 27 000 følgere, som var mer enn alle de andre politiske partier som stilte til valg i Stavanger i 2015. Så for oss har det hatt avgjørende betydning å kunne bruke Facebook som en plattform. Men vi har ikke spredt noe fake news, vi har kun vært veldig opptatt av å spre fakta og våre vinkler på den saken vi har vært mest opptatt av. Takk skal du ha, Frode. Vi ses på onsdag. Ja, det gleder jeg meg veldig til.